Ja, ja, final! Åh, oh, bomba akkurat en Q1, men det er nok med en Ignite Never Lucky plukke opp kill. Til, og det er final som ikke viser fra sin beste side i starten i dag. Brittany mot skudet her, og skal vi se hvem som vinner den traden. Begge to er level 6, og Brittany sier at jeg er på hjelp av Quax, så det er ikke noe problem. Quax! Ja, Brittany, vil du det her da? Ja, det vil han, for han utspiller han jo så hardt på Rudolf, nå sitter du helt fast! Altså, en ting er at... Åh, der blir plukket ned. Veldig, veldig død. Oi! Og Sorty Melon holdt seg til og med i livet. Ingen ordnult, som du sa, så... Nei, han dør til Tidebringer! Det kan faktisk hende! Quax kjempelav, Slice & Dice hadde sitt andre stekken, men Final er på jakt. Brittany går inn, og da kanskje Final dør likevel. Never Lucky er på jakt, der kommer ordnult i en Stormco alene og taper den duellen mot Tidebringer og Achilles. Never Lucky overlever akkurat... Nei, det gjør han ikke! Spørs om Ornn får den! Det gjør han! Kommer seg nært. Da må de bruke Engage Tools på Graves, og... Vestrell, en Stormco tar ned Achilles, så fort kan det gå. Brittany prøver å få til noen fra siden, og de får tak i Rudolf. Det er det, Achilles er ganske lav. Holy, den begynner å gjøre ganske mye skade også. Den vil begynne å stekke opp, den gjør skade på alle sammen. Ja, han går inn, får ikke stil til Morgana, så plukker opp den. Og Brittany kommer seg for ut i livet. Det kommer an på sidesteppet, den ordentlig, det gjør han ikke. Brittany som gjør dette. Brittany på baksida, men det er Karma som plukker opp en gang her. Jungler, Skyrim med smite. Achilles er redd, Tidebringer, skudet plukker opp Brittany. Men Quax er på skudet, men det hjelper ikke når Final har såpass mye shield. Slumko ut av posisjonen og dør til Tidebringer. Hva skal dere gjøre her nå uten til Ornn kommer opp og får slå han ned Salty Melon? Nå har vi den sideways også. Ja, det her blir kjempepush. Kommer du deg hjem? Nei, det gjør du ikke! Never Lucky kommer du gå ned i tillegg! Fullt ace! Den tidlig kampen var en grei save for Bitwix, men Riddles gjør det samme som du gjør i runde 9 og gjør et kjempe comeback. 1-0 til de grønne kledde. I CS, greit nok de har et wave å forsyne seg på, men her blir Fizz lurt, trill rundt, hoppe inn på Final, som har en skude rett med seg. Brittany, jeg tviler på at du klarer det her, du er to leveler ned, og du er 1v2. Eller, kan det gå? Nei, jeg har flash skude, så... Ah, kommer Quax fra siden, blokker opp skude, og hopper videre, må flash ut Final, men her er Salty Melon også da, og Ignite er nok til å drepe han! Det er bra direct camera, ikke da i toppen, altså, men her kommer MVN, er disarma Trundle, nei, Ornn, og da får han ikke utadekka, jo, får han akkurat i tide, og da får han MVN! Ah, du prøvde å være fans der, Quax, men dessverre så gikk ikke det. Never Lucky level 6, det er ikke Final, har ikke ult. Men det får kill i hvert fall, enda på å dø for. Her er vel en 2v2 som de helst ikke vil ta, eller vil de det? Stormco flasher frem, flasher ut igjen, men kjempestønn av Tidebringer. Skal det være nok til å plukke opp killen på Stormco? Ja, men er det nok da? Stormco har fortsatt ulten sin, så kan faktisk gå for den her. Det er faktisk ikke nok håpet til å skal redde. Ah, hvor var det ulten fra siden? Og da er vel Salty Melon også død, kan jeg tenke meg. Ruten der. Åh, på tross av flash så går ikke det. Mid prøvde å dive, Final dør. Don't fix it. Her kommer Achilles og Brittany. Nei, Achilles og skudet på Brittany. Men det er bra kollaps der. Får skudet, Achilles også veldig lav. Quax får Tidebringer i backline i tillegg. Og da er det kjempefight for Brittany. Ja, det her kan fort bli farlig. Det er en kjempeult av Quax som plukker ned Achilles, og... Ai, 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 Riddle, nei! Går i hvert fall ned der, men får plukket opp Graves, og han er en stor del av skaden. Final er alt for lagt oppe. Dør så klart, hvorfor ikke? Jeg vet ikke om de vil det, for... Men de prøver. De er lave, da. Rudolf har ikke oppe ult helt enda, men den kommer snart opp igjen. Salty Melon litt grann lav. Kjempe knock-up av Ornn! Men Fizz får drept Tidebringer. Da kan det Rudolf slit. Nei, de kommer til å få den. Tror jeg Never Lucky skal du klare 1v1 her. Ja, hoppe over W1, og da er Bitwix veldig godt ut av situasjonen. Prøv å få tak i 1v1 her, men jeg tror det er litt greedy. Har en redemption av kjempeflank her. Quax kommer ulten fra siden, hopper rundt, og får reset den her gang på skudet. Og da har de plukket opp 3 stykker. Galdi går bare for enden her nå, Bitwix. Det kan faktisk gå. Det er bare Tidebringer og Achilles igjen. Selv om vi var veldig fan av champ-selekten til Riddle, og litt mer skeptisk til Bitwix sin, så ser det til å gå av denne svei. Prøv å gjøre store plays her, Tidebringer, men Never Lucky plukker opp et kill, og det er GG! 1-1, og Bitwix tar den etter å ha vært skikkelig bak tidlig i gamet. Ja, nå er det jo da problemet hvor Fizz har fått komme til level 6 uten noen problemer. Åååå, må flashe ut her, Never Lucky går inn, er det nok da? Ja, han får kille. Og får vel Hathleen bak, han har ult oppe, og... Men ikke flash.
slår han faktisk ut av den Jin-ultien, men plukker opp begge killsa for seg selv. Ja, og Shonko hopper fram, det litt riske. Her går han inn, og kjempe insekk! Holy! Og da blir han ruta ned her, Fisk. Ingen vei ut, skutt. Spørsmål om de får tak inn i, men det tror jeg absolutt gjør. Åh, oh, final for killet for Shonko. Holy shit! Det var vel ikke han som snipet der, vel? Jo, det var det vel. Hoppe inn på final, kjempedårlig flash, men det er for å baite han inn, for Koks har ikke passiv. Og da... Det har egentlig skjedd i mellomtida. Bruke en ult og flash inn med bombe på en. Men det kan vel bli en kill likevel. Ja, skuddet går ned til Never Lucky. Nei, ja, kan ikke bli skummelt. Ja. Hoppe inn da, final. Ah, se på skaden de tar! Det er alt for mye debuff, så... Selv om Rudolf er lav, så er det en kjempefight for Riddle for å prøve å clear waves, men... Ah, da dør Aatrox! Fått Blackshield på seg, altså Never Lucky får killet på Rudolf, men spørsmålet om det er nok final er på jakt. Ja, er lav der skuddet da. Da er Rudolf og skuddet død. Tidebringer prøver seg på noe fancy, det går ikke, men... Ja, Brittany med en ulten får han tilbake mye liv. Stormklo gjør det på fancy, men får ikke killet. Der Tidebringer kommer fram, siste skuddet, det her må da være... Det som skal til, hele laget går rett på Nexusen, sort imellom nå. Never Lucky prøver, men Never Lucky vil... For å hoppe inn, og for en kjempen av AOE, men er det nok? Får ikke kille Salty Melon, det er bare Brittany igjen, det her. Det må vel være end, må være end, må ikke det? Kamera, vær så snill, jeg vil se Nexusen. Ja, det er det. GG, de klarte det til slutt, Riggle. Vanskelig skulle det bli, men de tar seieren over Bitfix. 2-1.